God morgen! Jeg og bestefar er ute og kjører nå. Han er i minibanken, og vi har vært og handlet, så han har fått det han trenger. Så skal jeg i butikken, for jeg trenger et par ting jeg også til filming av filming sammen med Pia. Jeg fikk litt sjokk i dag, fordi at det ringte plutselig på døra. Som dere vet, så har Petter hjemmekontor i dag. Og så ringte det på døra, og så... Så tenkte jeg, hvem er det som ringer på? For klokka var sånn 9:30 eller noe sånt. Og så hadde Petter gått for å lokke opp da. Og det var postmann, som hadde med to pakker som ikke fikk plass i postkassa. Det var Look Fantastic-esken min, og så var det en pakke til Petter. Og jeg liksom bare, ja, luksus. Jeg er nå hos Pia, og vi har filmet to av videoene vi skal filme i dag. Ja. Det har vi. Pia sitter nå og redigerer faktisk. Redigerer. Når skal den her ut? Fredag? Mm. Videoen som skal ut på fredag. Og så skal vi filme litt til etterpå. Det gikk bra med bestefar. Vi fikk vært og handlet og ordnet og sånn. Og jeg fikk kjørt den hjem. Og han var litt sånn forvirret, for han trodde jeg kom tilbake. Så når jeg skulle dra, han bare, ja, du kommer tilbake da. Og jeg bare, ikke i dag. Han bare, nei, det synes han var litt rart. Men det gikk fint. Og så kom jeg da til Pia, og når jeg kom til Pia så begynte vi å filme. Så effektivt. Men det er varmt. Og surprise, surprise, jeg er trøtt. Jeg sitter Pia og redigerer. Ja. Sitter bare klar til å trykke på vifta igjen når jeg er ferdig med å vlogge. Er du varm, Pia? Ja. Jeg vet, tror du kan ha på vifta? Det er egentlig slitsomt å filme når det er så varmt, for vi kan ikke ha på viften eller vinduet opp og sånt. Mm. Det er også skikkelig bomtur, folkens. Jeg fikk mensen i dag. Så er det bomtur? Ikke bomtur, bomert? Nei, hva heter det? Jeg vet ikke. Det er dritkjedelig i hvert fall, for da får jeg ikke bada. Jeg er glad i en sjokolade, altså. Jeg liker glad i sjokolade som hvem som helst, men akkurat sånn... Ja, men når du ser det på den måten her, så ser det ikke nødvendigvis veldig godt ut. Nei. Men. Og så er det jeg da som blir meget utålmodig når ting skal smeltes på lav varme. Yes. Så jeg skal helst ha den til å smelte med en gang. Mm-hmm. Men du får det ikke sånn som du vil nå? Nei. Klokka er nå 6:10. Petter er på vei hit. Jeg og Pia driver og filmer en... matlagingsvideo fra Tanya Bakes. Så har vi fått filmet 1, 2 lurer på om det her er 5 excuse me jeg lurer på om det her er 5. matlagings, nei 5. mat 5. videoen vi filmer i dag faktisk, noe som er veldig bra. Vi har på full vifte fordi mamma kommer snart og trenger litt luft inn i her. Det er veldig, veldig varmt. Men. Så nå holder vi på å filme sånn. Vi har ryddet litt her. Fått filmet det vi skulle. Veldig fornøyd. Neste uke, folkens. Følg med, for det kommer en giveaway. Sneaky, sneaky! Hva kan du snike så godt å rykke, mamma? Petter er i full sving med å lage matlagingsvideo sammen med Pia. Hvordan synes du det går, Pia? Jeg synes det går veldig bra, ja. Så bra. Kommer til å bli så godt. Mamma sitter her og bare venter på mat. Ja, ja. Og det lukter å sitte her og kjenne lukten er jo nesten det verste. Ja, det å stå og lage. Jeg har fått smake da. Jeg har vært med på å smake. Det er viktig å smake underveis. Det liker vi. Ja. Og den lille smaken jeg fikk, det var veldig godt. Men det er som Petter sier, nå må vi snart få i oss noen næring. Ja. Så heldigvis har Petter valgt å lage forrett og hovedrett i videoen. Nå snudde du deg midt rundt da, men si hei. Petter og Guro har nettopp dratt hjem. Jeg tror den nye matlagingsserien kommer til å bli så utrolig kul. Og jeg digger at Petter har sagt ja til å være med i første videoen. Det er så snilt han å si ja til å være med på disse videoene der vi skal feire et visst antall abonnenter, da, fordi at han ikke liker å være på kamera, så er det alltid veldig, veldig gøy at han sier ja til å være med. Han var jo med når vi fikk 2000 abonnenter, da hadde han jo boyfriend-taggen sammen med Guro, og nå, når vi får 3000 abonnenter, så blir han da med i denne videoen her. Det kommer til å bli en del å redigere, så jeg skal prøve å få redigert den så fort som mulig, for vi har filmet veldig mye til denne videoen her.
Men maten ble så sykt god. Vi har ikke vist fra noe i vloggen, bare fordi at vi har lyst til å vente til dere ser videoen. Men gled dere, for det her var godt og spennende. Og jeg blir imponert som alltid, men jeg blir nå enda mer imponert med tanke på hva han får til med så lite ingredienser, da, for å kalle det det. Nå er jeg varm, men Guro har fått satt på oppvaskmaskin, jeg har satt på vaskemaskin, og jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og se på et par episoder av 12 Monkeys før jeg går og legger meg. I morgen så skal jeg til Kine, og jeg gleder meg veldig til det, men i dag har det vært for varmt. Og jeg og Kine hadde egentlig tenkt å sitte ute i morgen, og så måtte jeg sende noen melding, for at hodet mitt har det ikke noe bra når det er så varmt. Og jeg merket det at etter i går som jeg satt ute såpass lenge, så har ikke hodet mitt vært så veldig det har ikke vært så veldig samarbeidsvillig i dag. Og jeg merker det at hodet mitt er litt sånn migrenaktig akkurat nå, så derfor så er det ikke så veldig lenge til jeg kommer til å gå og legge meg. Vi har kommet hjem, og jeg har tatt meg et stort glass vann, for jeg holder på å sette hjel, for å være helt ærlig, og skal nå lage lunsjen til Petter i morgen. Så, yes. Så, druer, pære, 2 brødskiver med majones og dansk saltpølse, pærejus, litt nøttemiks og en rislunch man kan spise til frokost. Og så skal han også ha med en sånn liten ost, som vi bare putter ned i der. Petter skal også ha med litt Rocky Road, som jeg og Pia har filmet video på i dag, fordi at da slipper jeg og Pia å spise det, så kan kollegaene til Petter få det i stedet. Charlotte har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen, og kos deg videre på ferie med den yngre kjæresten din, Ole. Jeg fikk beskjed om at det måtte jeg nevne, men gratulerer så mye med dagen i morgen. Woop woop! Vi har også fått agurker av naboen, som han har ordnet helt selv. Hvorfor er det sånn piggete? Det er sånn det skal være. Ok. Så man kan ikke spise skallen? Ja. Oi. Men vil man ikke stikke seg da? Det er ganske greit, men jeg spiser det nå. Ok. Ingvild har også bursdag, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Det ble ikke noen episoder av, hva heter det, av 12 Monkeys i dag. Jeg valgte å lese videre i boka mi i stedet, for jeg orker helt ærlig ikke å sette på TV-en. Hodet mitt er litt sliten, så jeg prøver å lese. Det er ikke sikkert det kommer til å gå heller, men jeg tenkte jeg skulle prøve, for at jeg har lyst til å lese videre. Jeg er så varm. Og jeg er sliten. Jeg og Guro hadde jo filmet i dag. Vi fikk ikke filmet like mye som vi hadde tenkt, for det var for varmt. Det var alt for varmt. Så det var liksom sånn tortur å sitte her med vifta av. Guro har filmet 2 videoer mer enn det jeg har gjort, så Guro har filmet 2 videoer alene. Så hatten av til Guro, for å si det sånn. Charlotte har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så har også Ingvild bursdag, og vi skal hilse fra ynglingssøstra di, Per Christian, Lana og Zoe. Så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Kan ikke noe annet enn å si unnskyld, men vi fikk en mail på søndag om at Vilde hadde bursdag. Vent litt. Nei. Fikk en mail på lørdag om at Vilde hadde bursdag på søndag. For det var ikke søndag som var 8. Jo, jeg lurer på det. Og vi glemte det helt, og vi prøver så godt vi kan å huske alle bursdagene når vi får mail og sånn. Særlig de som kommer så tett opp til, de er vi flinke til å huske. Men dessverre så gikk den rett i glemmeboka. Men derfor så sier vi nå, Vilde, gratulerer så mye med dagen som var 8. juli. Woop woop! Vilde hadde bursdag 8. juli. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Jeg sier også god natt nå. Jeg merker det at det å lese var egentlig nytteløst. Øynene mine bare detter igjen. Men det var litt morsomt, for han, faren til han jeg leser om i boka her, han er lege, og så står det «His speciality has been gastric bypass surgery», som er, det er jo ikke helt, jeg skal jo ha gastric sleeve, men det er jo på en måte den samme, og det synes jeg var litt morsomt.
Så jeg finner morsomme ting overalt. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Nå sier jeg også natta. Nå skal jeg begynne å redigere vloggen, så skal jeg ta meg en dusj, fordi det trenger jeg nå, for å si det sånn. Og så skal jeg gå og legge meg. Jeg skal tidlig opp på jobb i morgen. Og i morgen har jeg jobb, legen og fysioterapeuten. Så full dag. Og så skal vi ut sammen med Maria på kvelden. Maria og Mari, fordi at vi skal ordne et par ting til bryllupet til Maria. Så fullt kjør i morgen. Så derfor så sier jeg nå god natt. Tusen takk for i dag. Håper du har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.